Okay, back to game. Etter et forsøk på opptak som var løye og hakkete, uten at jeg forstår hvorfor, så gjør vi et nytt forsøk. Så det betyr så, som jeg sa, at vi må vise at bruene er ferdige. De store bruene over til Kaninholmen er ferdige. Og det er i og for seg en ganske liten begivenhet, men den er litt kul også. Så nå skal vi gå over og kikke på Kaninholmen for annen gang, fordi at den første gangen som vi gjorde det, så ble det veldig hakkete og rart. Og det som var dumt dessuten, det var at der begynte jeg å grave på en fjerne strip mine. Og da havna vi ned i en slags cave. Og der var det en endemann. Og dette skulle jo dere fått vært med på, sånn at jeg skal nok kanskje ta og klippe inn den hakkete endemann-sekvensen. Den ser jo bare ekstra dramatisk ut når han er hakkete. På slutten av denne episoden for eksempel, så kommer det her er den hakkete endemann-episoden. Øy, spisa. Men før det, så skal vi ta oss ned i dennes jakt da. For vi kom ned dit, og der var det plutselig stummende mørkt, og veldig skummelt, og en endemann som gikk rundt. Og den endemannen var ikke av den fredelige sorten. Han ville slåst. Sånn. Så her skal vi etter hvert faktisk hogge oss enda et stykke ned. Men vi skal ikke gjøre det akkurat nå, fordi at nå ble jeg litt forskrekket over at opptaket ble så rart. Så nå måtte jeg bare ned og se at hulet var der fremdeles, og at dere fikk se at her har jeg faktisk utrettet noe. Jeg har ikke bare bygd broer, selv om jeg bare har bygd broer og bygd broer i det uendelige, og de broene er borti der en plass. Det var altså den rette veien. Den uberørte Kaninholmen ligger her og har det ganske så fint. Og det som jeg ikke skal gjøre, jeg skal ikke bygge dette store treetasjes landbrukshuset her. For det vil ødelegge litt av holmen sin skjerm. Men man kan grave under jorda, og det er det som vi har begynt på. Vi skal mine her for å se om Kaninholmen kanskje er et heldig sted når det gjelder å finne enda flere diamanter. Pause! Ok, la oss håpe det ble pause den gangen. Det er ikke alltid du gjør det når jeg trykker på pauseknappen. Sånn. Og det som jeg også har gjort, jeg har forsøkt å skaffe en ny Orange is the new black sheep. Jeg tok med meg korn og gikk for å forsøke å lokke han tilbake til gården. Men han er trege. Sånne orange is the black sheep sauer er litt sene i beina. Han rett og slett kom sist av alle sauene. Det kom tre røde sauer, to hvite sauer foran han i køen. Og jeg kan ikke ha tre røde sauer, to hvite sauer og bare en orange is the new black sheep på eiendommen her. Så jeg måtte gi opp det prosjektet. Så nå lurer jeg på hva som er galt med denne orangen. Om han faktisk er litt grann senere enn andre bare fordi at han er orange. Og det finner man antagelig aldri ut. Men ok, vi skal fortsette med våre ting siden. Ok, og så er vi gang igjen. Jo, det som Kaninholmen også skal få lov å bli et sted for, det er
den første portalen som jeg lagde. For egentlig så jeg fryktelig redd for å gå i Nether, fordi at Nether et nifst sted, og hvor vi plutselig bare kan ta fyr, og så blir vi dø på en måte som det nesten umulig å gjøre noe med, fordi at det på et fjernt sted, og så kommer du ned igjen, der så går det bare like gale om igjen. Og der, nå skulle vi hatt med korn. For der er han helt alene, som kan være dyttet ned. Korn, korn, korn. Åh, vi skal hente korn. Vi skal hente korn. De ble så forskrekket at jeg satte en liten bit med kneip, tror jeg det var, som jeg har spist for stund siden, rett i halsen. Og så, der går solen ned, og vi skal, jo, sånn, og vi skal bare finne en. Og vi fikk ikke med oss korne. Det har stverkt gjennom, og jeg har jo, uff, sånn, full inventory inn som vanlig. Igjen og igjen, skal vi se, nå, før det blir natt, må vi finne igjen den sauen som står der borte. Og så må, flott det, den er det vi skal ha igjen. Kom igjen. De portene er av og til veldig rare. De motarbeider meg. Portene motarbeider meg, og jeg skal ha korn nedi her i stedet for seng. Og jeg skal lokke han, og er han endelig alene. Hei, sau. Hei. Orange is the new black, sau. Come on. Se. Det var det som skulle til. Orange is the new black sheep. Han skulle bare komme helt for seg selv. Han skulle være... Ja, og så var det foran gjennom porten. Ok, ja. Nei, vet du, du er ikke så veldig for deg, men du kan klare å gå gjennom en port. Kom igjen. Sånn, ja. Den er fine. Ja, nå. Sånn var det vi skulle gjøre. Du ble veldig glad, og porten gikk igjen, og alt er fint. Da skal vi se hva vi har utrettet. Ja, vi skal sove. Selvfølgelig skal vi sove. Vi kan til og med sove her ute på plenen, eller hva du kan kalle det. Og så ble det dag. Og dette rollset opptaket har da en kjempelykkelig sau som går rundt for seg selv. Nei, du kan ikke hoppe over der. Nei, det er ikke det du skal. Ja, du kan ja, du spiste graset under blomsterpotter, ja. Det var genialt. Men du går ikke ut på brygger, og du går ikke i vannet. Hører du det? Ikke i vannet. Ikke i vannet. Ingenting i vannet. Tusen takk. Det var fint. Jo, vi skal altså da bygge en portal. Og... grunnen er at i Nether så finnes det noe fint nok som heter Netherrack, og de kan vi tenne fyr på. De kan være i grillen, da blir det en nok så ordentlig grill, og de kan være på toppen av tårnet som en flamme på lang avstand som er kjempebra. Sånn er det. Ellers så var det ikke så mange planer, så da er det takk for nå. Nå skal vi se på den store endemannen. Ok. Og fnise i bakgrunnen her, så er det helt rett. For det er en... Oi, der var det endemann. Vel, endemenner er vi jo ikke så forferdelig redde for vi bare må bare se på dem. Men de snakker så stygt. Hør på han. Du må ikke se på han heller. Men det er jo ikke noen andre plasser å se her. Det. Jeg har ikke tenkt å begynne å... Det første jeg skal gjøre på Kaninholmen skal ikke være å begynne å slåss med en endemann. Men han ser jo ut som han har det fryktelig vondt. Jeg lurer på om det er en syk endemann. Ja, sånn, ja. Og når han slår meg,
Hans Lumek. Das lohnt ja. Da war. Ey, komm mal her, Falki. Hallo. Hans Lumek, schön, wenn ich so bald irgendwann sichtbar liegen will. Men. Han Pag. Men jeg ble litt rolig av at han står der borte hele veien, denne enda mannen. Vi får lyset litt opp her. Sånn, kan vi ta og slå han en gang til? Ja. Der døde hele enda mannen. Og vi har funnet ei bånd av ei hula, som det går an å grave videre i. Og der bodde der en endemann, og han bor der ikke lenger.